I oppgave E så har vi oppgitt eksponensialfunksjon. Så i oppgave E så har vi f av x, y er da lik e oppgitt i minus x i annen gange y. Og alt foregår i eksponenten, og da husker vi at når vi har med eksponensialfunksjonen å gjøre, så skal vi på en måte alltid bruke kjerneregelen. Så vi skriver den her som e ute, hvor u er lik minus x i annen y. Og g da er lik e ute bare. Så nå skal vi bruke kjerneregel med den samme ytre funksjonen og den samme indre funksjonen, bare vi skal derivere med hensyn på x først, og så dermed deretter med hensyn på y. Så, del f, del x er da lik del g, del u, ganger del u med hensyn på x. Så dette er kjerneregelen langs x-aksen. Da får vi del u av e ute, gange del x av minus x i annen y, sånn. Den derivert av e ute er bare e ute. Det husker vi, e ute, gange den deriverte av minus x i annen gange y. Husk at y'en er en konstant, så det blir minus y. Så skal vi gange med den deriverte av x i annen, som er 2x. Så det er minus y gange 2x. Så da får vi minus 2xy er i ute, men ute er minus x i annen y, sånn. Så da var det var for x-retninga, så får vi y-retninga. Samme kjernefunksjon, bare med hensyn på y nå. Ja, med hensyn på u, ja. Derivert av u med hensyn på y i stedet for x. Altså en annen retning. Dette er da del u av e ute, gange del y med hensyn på minus x i annen y, sånn. Da får vi, som før, e ute her, gange minus x i annen, det er en konstant, så den blir med her, og den deriverte av y med hensyn på y, det er 1, så da får vi bare dette her, som er da lik minus x i annen e minus x i annen gange y, sånn, som vi satt inn for u. For å finne stigningstallene, så setter vi inn i punktet 1,1. Da får vi minus 2 gange 1 gange 1 er i minus 1 i annen gange 1. Så forelig. Dette blir minus 2 opphøyd i e minus 1 til, som er da lik minus 2 delt på e. Sånn. Så denne synk, siden det er negativt. Del f del y i punktet 1,1 er da lik minus 1 i annen, det her da, gange e i minus 1 i annen gange 1, som er da lik bare minus e i minus 1 til, som er da lik minus 1 delt på e. Så langs y-aksen så synkte enda slakkere da,